Mitt navn er Arild Helgeland. Jeg har vært redaktør for ETV i 5,5 år, og dette er min siste dag som redaktør. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Det er ikke noe vi på noen som helst måte har valgt. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Vi ville gjerne fortsatt og sendt de programmene vi har blitt kjent for all fremtid. Men nå blir vi tvungne til å innstille våre sendinger. Det kan du som ser på være med å forhindre med å sende oss støtteerklæringer. Du tar et postkort eller et brev, så skriver du «Jeg støtter ETV», og så sender du det i posten til oss. Det er ETV Nedre Blåsenborg 3 40 13 Stavanger. Og du kan også samle inn underskrifter, lage til en underskriftsliste, samle inn underskrifter i foreningen, i klubben, i menigheten, på skolen, på jobben. Jo flere underskrifter vi får til støtte for vår virksomhet, jo større sjanse er det for at vi kan komme tilbake noenlunde raskt. Og det er aldri for sent å sende støtte. For det om vi nå slutter sendingene, så tar vi gjerne imot støtte om både 1 og 2 uker, og både 1, 2 og 3 måneder for den slags skyld. Så bare fortsett å sende støttebrevene til oss. Og det jeg skal si nå, det hadde jeg egentlig ikke tenkt å si, men etter en lang samtale med en seer på telefonen i går, så ja, da lovte jeg å si det, sånn at det da er det ikke noe vei utenom. Nå må jeg si det jeg har lov til å si. Jeg skal bare først poengtere at det viktigste er støttebrevene. Altså det er underskriften din som er viktigst. Men en annen ting er at vi har jo drevet ETV for egne penger i 5,5 år. Vi har hatt en del reklameinntekter. De har dekket ca. halvparten av driftsutgiftene. Den andre halvparten har vi betalt selv av egne midler. Og vi har faktisk klart å ende opp med litt gjeld. En gjeld som vi skulle betalt ned med hjelp av inntektene utover våren og sommeren. Men siden det nå er slutt, så får vi aldri inn disse pengene. Så vi sitter med en gjeld vi kommer til å merke resten av livet for å ha drevet ETV. Det var ikke helt meningen. Så hvis du har mulighet til å støtte oss med noen kroner, det var det jeg lovte den seeren som ringte i går og sa, at vi trenger faktisk litt kronasjestøtte også for å bli kvitt gjelden, sånn at vi kan raskere bli i stand til å komme tilbake. Som sagt, hvis du er i stand til å støtte oss med noen kroner, så har vi konto i postbanken, og kontonummeret er 0539 389 7238. For det hadde jo vært herlig å blitt kvitt litt av den gjelden som vi har fått, og som vi nå ikke klarer å bli kvitt, siden vi nå plutselig og uten noe logisk grunn blir tatt av lufta. Men som sagt, det viktigste er underskriftene. Det er først og fremst underskrifter vi trenger. Men som sagt, kan du hjelpe oss med noen kroner, så er ikke det av veien det heller. Men som sagt, underskriftene er viktigst. Send støtteerklæringer, det er det viktigste. Så skal vi gjøre alt som står i vår makt for å fortsette disse sendingene. Vi vet at det er mange som er, ja, jeg vil nesten si avhengige av våre TV-sendinger. Og når vi nå blir tatt av lufta, så er alt du kommer til å få se, det er et videospill. Poker, hvor du må bruke telefonen og et ganske dyrt betalingstelefonnummer for å delta. Det er det som kommer til å erstatte våre sendinger. Da vil jeg bare få lov å takke for oss. På vegne av alle
ansatte i ETV, både nå og tidligere. Vi føler at vi har gjort en samfunnsnyttig jobb, og vi skal gjøre alt vi kan for å komme fort tilbake. Og med dette så må vi si takk for oss her ifra Evangeliesenteret TV for denne gang. Vi rekker vel en sang helt på slutten, men før det, Lise og Ludvig, angående det som har vært vårt hovedtema i dagens sending, mobilisering av kristenfolket for kristen TV. Kanskje vi skulle legge hendene våre på disse brevene, og så kan du som ser på også være med og be at det kan lykkes for det kristne TV-arbeidet. Kjære Herre Jesus, vi takker og priser deg. Takk at du har åpnet veien for oss, Herre, så langt. Og vi har fått lov å vært med og brakt evangeliet ut på TV, Herre. Og nå ser du, Jesus, vanskeligheter som har kommet. Men Jesus, takk at du har ikke sagt det siste ordet. Og du er den som virkelig kan åpne kanalene, Jesus. Takk at du skal røre ved hjertene, Herre, til de som styrer og steller også. Og at de da kan gi oss en mulighet til å fortsatt få være på lufta med dette glade budskapet som evangeliet er. Amen. Offentlige sykehus. Institutt for kreftforskning ved Radiumhospitalet slår nå alarm på grunn av manglende kontroll med kreftfarlig kosmetikk i Norge. Instituttet mener rester av det kreftfremkallende stoffet akrylamid ofte finnes i produkter laget i Europa og USA, skriver Bergens Tidende. Statens næringsmiddeltilsyn innrømmer at kontrollen med dette stoffet er dårlig, og har nå tatt kontakt med nabolandene og med vitenskapskomiteen i EU for å kartlegge problemet. Simon Wiesenthal-senteret for oppklaring av nazistiske krigsforbrytelser krever at regjeringen i Schweiz må åpne for innsyn i hemmelige konto i landets banker. Ledelsen ved senteret mener dette er nødvendig for å finne ut om kontiene inneholder penger som er stjålet fra jøder. Det var P4-nyhetene, Kjersti Morseth. P4s morgensending gir deg nyheter, aktualiteter, underholdning og mye god musikk. 8:30 Vi er i gang med den siste bordsetninga i dagens radiofrokost i P4. Her kommer Take Six og Ray Charles. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Nå begynner det å stige her oppe. Det begynner å stige.
If you don't have any art, you're pretty much lost. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.